Hvordan det egentlig Arctic Trucks startet? Ja, det var Toyota Island som har startet en ekstrautstyrsavdeling for mange år siden, 35 år siden. Og det på grunn av at det var veldig mye biler som var bygd om på Island, og på forskjellige måter, og det var mye brukt sånne amerikanske hevesetter og ting og sånn, hjemmelagd til å få på større hjul og til å komme seg inn på vidda og fram i snøen og litt sånn, men det når Arctic Trucks startet som ekstrautstyrsavdeling, da var det også på grunn av at det var mange som begynte å kjøpe nye biler og bygge om. Og da var det dette med garantier og hvordan ting skulle være gjort, og det ble gjort riktig, og at Toyota var med på å holde garantien. Og da gjorde den på de bilene som de bygde om selv. Og så det var Toyota ekstrautstyr helt til 97, ja. Fordi da dro Arctic Trucks med 2 Land Cruiser 80 til Antarktika. Sammen med norske og svenske polstasjoner, som var brukt til oppmåling av isen der nede. Kjørte over 5000 kilometer med hver bil. Oi. På isen? Ja, på antallet til å kartlegge. Det var sånne radarer på som kartlegge hva var under isen, sånn fjell og bakker og sånt som under isen, hvor det var. Dette har vært gjort i flere år, men gjort med beltekjøretøy. De bruker 8 ganger mer drivstoff, eller 10 ganger mer drivstoff, og går saktere og mindre komfort og mer støy. Så målet var i den tiden å få kartlagt og kjørt ca. 2000 kilometer, som var rekord per kjøretøy, men det endte opp med 5000. Så det var suksess. Og etter det, før den turen, da kunne vi ikke bruke Toyota ekstrautstyr, eller Toyota accessories, for det worldwide. Du måtte ha eget navn på det. Da kom Arctic Trucks-navnet. Og så ble fortsatte det som ekstrautstyravdelingen på Toyota Island. Så startet jeg her i 98, og 99 begynte vi å produsere. Etter at vi har fått godkjenninger og alt på plass, og samarbeid med Toyota. Og så ble hele Arctic Trucks selvstendig fra 2005. For før var det Toyota Island som eide da Arctic Trucks Island og Norge, og så 2005, og da var det var familieeid bedrift. De solgte alt, og da var han som konsernsjefen, som heter Emil, som kjøpte ut Arctic Trucks. Og så etter det, da ble det helt selvstendig firma. Så vi var 3 andre som kom inn sammen på det, og så vi ble 4 som var drifta, og Emil hovedeier. Og så vokste vi, da begynte vi i Baltic, og vi begynte i 2008 begynte vi i Dubai, og satset mye på Antarktika og Sørpolen, og så var det åpnet i England. Men da var Norge først ut? Norge var først, fordi det var i 98 som vi startet her, og så var det 99 som vi begynte å kjøre full fart. Nå var det du som startet avdelingen her i Norge? Ja. Jeg startet her i Norge. Så vi var 2 først, og vi har vært oppe i 49, og så når det er mestergjøret for Forsvaret og politiet, og så nå ligger vi på 32 ansatte her i Norge. Og ikke bare Toyota? Nei, nå bygger vi begge Toyota, Isuzu, Volkswagen, Jeep og Nissan. Så det Men dere bygger jo også, som du sier, til Forsvaret. Det en stor andel av det dere gjør, eller det mest til sivilt? Ikke nå. Det var en veldig stor andel fra 2010 til 2014. Da var det veldig stort, for da var det mer enn halvparten av omsetningen var rundt Forsvaret og politiet. Med panserkurs, da hadde vi rammeavtale begge med Forsvaret og politiet faktisk. Og så har vi hatt rammeavtale med NATO på kjøretøy til bruk i Afghanistan. Så vi har hatt veldig mange forskjellige prosjekter. Vi har levert kjøretøy til nasjonalstyrken i Sverige, spesialpolitiet i Finland, sammen på Island, politiet i Norge, Delta i Oslo og flere ting. Så det fra å være det til kraftselskaper til å være så vanlige håndverker, som vi sier, eller håndverkere som elektrikere, snekkere, hva du kan si, og så entusiaster og livsstilsfolk da. Og nå også jakter. Og så du den første mannen vi har møtt i jakter i Norge. Det kan jeg tenke meg. Det er veldig mye brukt på
Og jakthånd, det er klart. Det er jo en ypperlig bil til jakt. Ja. Det er jo, let's face it. Den tikker alle boksene. Ja, Det gjør det. gjør det. Hvor mange biler bygger dere? Hva sier du? Hvor mange biler sånn i snitt bygger dere? Vi ligger på ombygginger i året, da ligger vi på ca. 180-200 biler i året, sånn de siste årene. Før 10 år siden, 8-10 år, da lå vi på 80-110 biler i året. Men fjor var vi ned på 100 biler akkurat i koronatider. Og i år kommer vi til med faktisk være et rekordår. Vi kommer til med å være rundt 300. Det er mange som skal ta igjen. Det var mye biler som skulle komme i fjor, som ikke kom. Og så var det nye modeller på begge til Isuzu og Hilux og Landcruiser, en ny motor. Og det gjør at vi fikk, det var dårlig tilgang til bil. Så var mye av yrkesbilselgere var permittert og var ikke på jobb i fjor. Så det gjør at nå kommer mye av det heldigvis i år. Så det var en vakuum i fjor. Så det kommer til å bli mindre neste år. Ja. Det blir det. Men dere da selger primært gjennom en annen bilforhandler, ikke sant? Når det kommer til ombygginger. Ja, så hvis du kjøper noen ny bil, nå går dette via din forhandler. Alt går via forhandleren på den måten at du velger deg bil, så velger du utstyr og ombygging. Det kan du gjøre med oss. Alt går via forhandleren, samme garanti, samme finansiering, service. Alt kan gå lokalt. For vi bor i et land som ganske langt og stort, så vi kan ikke kreve at folk kommer hit i service. Og ingen vits heller, for dette bare vanlig service og serviceintervaller som på bilen etter ombyggingen før. Så det ikke noe problem. Ombyggingen ca. en tredjedel av omsetningen i firmaet. Ja. Så resten deler og utstyr som vi selger. Og service. Vi har serviceverksted, vi har dekkverksted og sånne ting også. Så det flere enn bare ombyggingen som vi kjent for, og så det utstyret i tillegg. Du nevner det med service. Det sånn at dere bygger om spesielle biler med litt ekstra spesielle behov i forhold til for eksempel differ og sånne ting som det. Hvis du har kjøpt en ny bil, bygd den om til Arctic Trucks og tar servicen her, beholder du fortsatt garantien da, eller? Ja, det gjør det. Ja. Det gjør det. Og så fleste velger å ta service og reparasjoner hos sin lokal forhandler. Men vi har mange kunder som kommer fra Sørlandet og Vestlandet og kommer hit og vil vi tar servicen på bilen og hvis det noen reparasjoner. Og det to grunner. Det at de har lyst til å komme og si hei, heldigvis. Og så det at de føler at vi kjenner produktet veldig godt, og det gjør vi. Og derfor ønsker de å komme og være her hos oss. Ja, det gir jo litt mening det også, at dere har førstehåndskunnskap om firehjulstrekkere. De ombyggingene. Vi har ganske lang erfaring på akkurat det med firehjulstrekkere, og det jo positivt for oss og kunden og forhandleren og importøren. Så og det veldig viktig for oss, og det at garantien på bilen holder seg. Vi tar garanti på hva vi gjør, og importøren tar garanti og forhandleren på resten, og kunden holder seg til sin forhandler. Det utrolig bra, at det sjelden som at vi har noen diskusjoner eller trenger å ta noen hånd om reklamasjoner. Selvfølgelig gjør vi feil som andre. Ja, det jo menneskelig det. Ja. Absolutt. Ja, men det kult. Hvilke type merker det dere bygger om? Altså hvilken type biler dere bygger om som du kan bestille hos forhandler? Ja, det mest Toyota og Isuzu, og så det Nissan og Volkswagen, og begge Amarken og T6, transporteren. Og så har vi Jeep. Og nå kommer den nye Jeepen med hybrid, som vi holder på med nå, å få på plass en ferdig objekt. Så det disse merkene som mest. Ja, stemmer. Ja, altså, alt nybil går via forhandlere. Men har du bil fra før, og eier en bil som du har lyst til å bygge om, eller ønsker å kjøpe en bil og bygge om, da kan du komme direkte til oss, for da går det ikke via forhandler. Nei. Fordi det blir lettere for å ta diskusjonen med oss direkte, og da får du kjøpt ombyggingen her. Så vi kan bygge om eldre motorer Hilux, og Landcruiser, og Isuzu, og Navaran. Ja.
Og Jeep faktisk også. Ja, Så det er, akkurat det. Så det er ikke så veldig dumt da, i forhold til baksetereglene og sånn, så kan du faktisk kjøpe en litt eldre bil som ikke har gått så langt, og faktisk bygge ja, den til. og kjøper du bil som er før 2013, da får du jo sett inn baksetene til litt gunstigere pris, og det nærmer seg at det blir gratis. Så det er, og vi bygger faktisk, i fjor bygde vi 2 biler som var 2004 og 2006-modell. Oi, Fordi de holdt seg såpass bra i pris, ombygde bilene. Det lønte seg for dem å ta bilen og bygge den om, men i stedet for å kjøpe en brukt en som var ombygd. ja. Så det er veldig positivt, Ja. hvor bra det holdt seg. Ja, det får inntrykk av at markedsverdien på bilene holder seg jo veldig godt da. Ja, den gjør det. Det er ganske fascinerende å se på nettet når du skal kjøpe en brukt Arctic Truck, så det er nesten som han stiger i verdi. Og det sier jo litt da. Gjør det. Ja, det. Da vet Ofte man. så er jo også de bilene veldig godt holdt, for det er entusiaster som på en måte velger å gjøre den jobben da. Så det blir jo ofte en ja, det er hva skal man si, ikke et tryggere valg enn noe annet, men du får i hvert fall bil som er veldig godt holdt. Ja, og så får jeg inntrykk av at altså, man gjør oppgraderingene for å gjøre en solid. Og en plattform som for eksempel Toyota eller Isuzu er jo solide biler i tillegg da. Så jeg tror man gjør et ganske mye tryggere kjøp da, enn noen som har bygd det selv i hvert fall. Og så er det en ting som jeg har hatt som fra dag 1, og det er at hvis ikke bilen blir like god å kjøre eller bedre, da bygger vi ikke om bilen. Ikke sant. Og det er så vi legger veldig mye i det å holde kjøreegenskapene og stabiliteten. Så vi løfter bilen minst mulig, og så blir den likt, og i det tilfellet som bilen din blir 6 cm høyere enn originalt, hevet på fjæring og 2 cm på karosseri. Men han går ut, så det er bare 6 opp, men han går ut 14 cm i sporvidde, så det er ytterkant. Så han blir faktisk mer stabil. Han kjører rundkjøring og sånt, du til og med merker det. Hvis du kjører en Norgenbil og kjører seg den etterpå. Jeg hadde jo den i Isuzu AT35, og jeg husker jeg var så forbauset, for jeg kjørte først den originalen, og så fikk jeg prøve AT35, og det var faktisk flere hakk opp i kjørekomfort på asfalt. Og jeg så for meg at ja, på grusvei så blir dette bedre, men det ble faktisk mye mer behagelig på asfalt også. Ja. Det er det som er viktig, for det er 95% av våre kunder bruker bilen 99 eller 100% på vei. Så, Og selv vi som skal ut i skauen, det blir jo fortsatt 99% på vei. ja, Hvis du regner gjennom et år. da må det bli sånn at den bilen er god å kjøre på veien, ellers gidder du ikke. Nei. Og du bruker ikke de pengene som det koster å bygge om til en bil til å ødelegge kjøreegenskapene. Det blir helt feil. Det er klart det. Ja, og det er jo ganske seriøse inngrip da, i bilene i forhold til det merker jeg i hvert fall selv når du går på nettsida og ser på en pris, og hvis du ikke har førstehåndskunnskap om hva som gjøres med bilen og hvor mye jobb som ligger bak, så ser jeg for meg at prisen kan kanskje virke litt avskrekkende, for du tenker at du bare får på noe større hjul, noen skjermreddere og noen nye dempere. Men sånn som jeg har skjønt nå etter hvert, så er det ganske formidabel ombygging, og det går ganske mange timer på en ombygging på en bil da. Ja, det ligger rundt 88 til 94 timer på grunn ombygging på den bilen som du skal ha. Ikke sant? Ja. Så, Så det er ikke bare å bytte hjul og noen dempere. nei. Nei. Og det er ikke den første bilen gutta bygger heller. Nei. Så det har gjort det før. Og så har vi gjort mye førarbeid, og det er mye av deler som er priprodusert til ombyggingen, som gjør at dette kan gå ganske fort. Men det er også det som er del av den tida som tar å bygge om. Ja, for jeg ser for meg at det har blitt optimalisert i forhold til rutiner og sånn som du sier, deler da. Men allikevel tar det så mange timer. Ja. Og så skal hver eneste bil enkelt godkjennes Ja. i tillegg. Så må den godkjennes til å få det registrert i vognkortet. Og i forkant har vi jo gått ut og testet kjøretøy. Først tar vi og finner ut hvordan vi skal bygge om bilen, og så bygger vi bil, så tester vi den selv. Så fikser vi på det som vi er ikke helt fornøyd med, og så optimaliserer bilen. Når den er klar med servutbyggere, og fått designet servutbyggere, og lagd former og vakuumstøft i ABS-plast, som vi gjør i dag på alle servutbyggere som vi har lagd de siste 10 årene. Da tar vi det og sender bilen til Holland, RDW i Holland, som homologerer og tester alt, eller ikke alt, mye av nye kjøretøy til europeiske markeder for alle bilprodusenter. Ja. Og der er faktisk bilen homologert Hiluxen fra før. Ja. Og da går han ned dit, og det er tatt 52 tester som går ut på alt som vi har berørt og bygd om.
Og det går ut på stabilitet og støy og styring, lys, speiler, ja, mye. Ja. Og der for eksempel litt på bremser, der må bilen kunne bremse innen X-lengde med og uten servokraft på bremsene. Og så det sammen med styringa. Da må bilen kunne kjøre hvis den levert med reservehjul, som på den. Så det original reservehjul. Da må vi testes med original reservehjulet på høyre eller venstre siden foran. Og da må kobles ut vakuumet på, eller som elektrisk nå, så at hjelpekreften på bremsene og sammen med rattet, da må kunne kobles ut, så at du kan kjøre en bil som har motorstopp og bremse innen viss lengde, og du kan ratte den ut av det med, i verste tilfelle det hvis det har forskjellig størrelse dekk på bilen. Så sånn må den testes. Så du har testet et sånn worst case scenario? I alt. Ja, det ligger Og det ganske samme gjort mye- med alle nye biler. Ja. Så der går vi gjennom den, og det neste bil som går i sånn test for oss, den Wrangler vi snakket om. Og da regner jeg med 4 uker, aktive uker i Holland på testinga, og så 2 uker i papirarbeid etter, før vi får det klart så vi kan registrere, men vi vet jo underveis hvordan det går. Og først tester vi bilen her. Ja, og der kommer vi egentlig inn på grunnen til at, sånn som i EU i hvert fall, eller i Norge, å bygge om en bil selv, sånn som vi har lyst på her, det jo egentlig bare fantasi. Det mange som sikkert har gjort å gjøre det, men det en formidabel innsats som gjøres for å for eksempel godkjenne en ombygging til 37 tommer. Dere legger mye ressurser i å godkjenne en type ombygging, men skal du gjøre det selv, så må du gjøre det på den bilen. Første bilen vi bygger av hver modell, og nå har vi akkurat tatt den nye Isuzu-en og gjort ferdig den. Og da kommer det med formkostnader til servutbyggere, design og alt det ligger jo på rundt 1,6 til 1,8 millioner før første bil produsert. Ja, ikke sant. Prototypen, rett og slett. Ja. Med det som Da det da vi fått ferdig produkt, da. Ja, ja. Ikke sant. Så Men det da et samarbeid med de andre avdelingene i verden, for eksempel Island, eller det noe dere selvstendig gjør her i Norge? akkurat Isuzu mest solgt i Norge av de, så den utviklingen har vi tatt 100% her. Ja. Og sammen gjør vi med den Wrangleren. Og Hiluxen var tatt på Island og i England. Landcruiser 150 var tatt på Island og her. Så det litt sånn, vi deler litt på disse jobbene. Ja. I hvert fall når man ser nå som det har kommet ny Isuzu og ny Hilux, så jo nye skjermbrennerne laget på nytt. Og spesielt at den til Isuzu. Det var noen runder med de skjermbuene. Det mange Og runder. det ganske morsomt å være med og se på, skal bilen bli sånn, eller skal den bli sånn, eller Designet på den. Designet på den, ja. Ja. Fra du får utkast på, hva hadde vi, 3-4 først. Du tegnet jo og sendte inn våre meninger, vi var sånn enige, og så sendte vi det til et designstudio, og så kom vi tilbake, og da var det 2 stykker som var brukbare, og den ene, vi lente mer på den ene enn den andre, og så begynte vi å jobbe ut fra det, og så når vi ferdig med design, og dette gjort i 3D-design, vi 3D-skannet hele bilen først, så vi får 3D-modell. Så når det så veldig fint ut, da sendte vi det til Kina. Ja. Da var det printet ut, servutbyggere som kom klare. Så vi prøvde, og da fant vi resten av feilene, fordi da har du fått det på bilen. Ja, fått det på bilen. Så Der da kom var det den rett som opp. har printet ut først, ja. Ja, og så forma lagd, og de frest i sånn massive blokker. Aluminiumblokker som så vakuumstøpt, og de støpt i Halden. Det støpt i Halden, ja. Ja. Made in Norway. Det Ja, kult. det det. Alle skjermutbyggerne våre i APS har vært fra 2008. Nei, før. 4 har vært støpt i Halden. Kult. Og det for Island og England. Og, Ja. ja. Det Ja, det det så vi driver med eksport altså. Yes. Av skjermbredder fra Norge til Island. Ja. Det ganske fascinerende. Det fascinerende. Det hadde du ikke trodd for 20 år siden. Ja og nei. Fra å være håndlagd glassfiber til å få noe som masseproduksjon alltid likt, det var målet. Ja. Ja. Så Ikke sant. og Det skal ende opp i lavkostlandet Norge, visste vi ikke. ja, Nei. ikke laga. Nettopp. Det var det jeg så for meg. Ja. Vi kan få det mye billigere enn et annet sted, men da kommer det bare i reisekostnader og kontroller og ting. Og vi må kjøpe mye større volum for å få noen til å produsere for oss. Ja. Det
Ja. Det som har vært veldig morsomt gjennom det her, det er at vi har et produkt som mange synes er spennende, for det er såpass annerledes. Og det kommer inn på litt for de som trenger og har bruk for det litt og der, og så er det også de som har en aktiv livsstil. Det er en stor kundegruppe hos oss, som føler at dette passer dem livsstil og imagen som de har. Og det er fallskjermhopper eller friskikjører eller surfer eller hva det er. Og så ut fra det har det vært vi har kommet inn på flere av sånne prosjekter rundt og dette med Antarktika. Når vi begynte der var det ren bruk. Så har vi kommet inn på litt av Top Gear. Når vi var til Magnus i Nordpolen, da kom de til Toyota i England og lurte på kan vi kjøre til Nordpolen. Og da sa de vent litt grann, og så ringte de oss og så sa jo, det kan vi. Og da fikk de svar på det. Ja, vi kan det. Da drar vi til Nordpolen. Og så var det laget alt rundt det. Og så har vi vært med for oss her i Norge. Det er jo sånn mindre ting, men som har gjort det egentlig hele starten på hvordan ting har blitt her. Vi har blitt et varemerke som mange kjenner, og det er Vimen begynte straks når vi hadde første pressemøte, og da ønsket de seg en sånn pressebil. Ja, Vimen-bilen. Ja, til langtidstesting, og den testet den i helt år. Og der hadde vi veldig morsomt og bra sammen. Vi bygde den første 33 tommer, og så til 35 tommer, og vi dro på offroad-stevner i Sverige, og vi dro til Island på sommeren, og Island på vinteren, og vi kjørte her på Rena, og det var veldig morsomt samarbeid og bra. Og så har du jo Autofil. De trengte bil til å ha sin kamerabil faktisk. Og noen som kunne kjøre litt i terrenget. Og så Jan-Erik fant ut at han hadde lyst til å få en RC-truck som programbil. Ja. Og så da jobbet vi sammen med de. De hadde bil fra oss fra Autofil-tida og så Brom-tida. Da hadde en bil i 6,5 år. Og hadde veldig godt samarbeid med dem også. Og der har vi også vært 5 ganger på Island, og vi har vært konkurrert med Forsvaret på Rena og mye rart med de bilene. Kult. Så det er en del sånne prosjekter som har vært morsomme gjennom tiden. Så må ikke være Burning. Ja. Burning, den alle, selv mine barn har sett den bilen. Ja. Og der var det litt det som var gjorde det ekstra spennende for oss, og det var at vi bygde 2016 modell Hilux, som skulle lanseres om halvt år. Så vi fikk tak i, han hadde vært lansert i Midtøsten og Russland, så vi fikk tak i 2 russiske biler. Som vi fikk over, og så bygde vi om, og så fikk vi utviklet ombyggingen mens vi bygde de 2, så det gikk på ekstremt fort. Oi, så det var nesten prototypene vi brukte i filmen da? Eller? Ja. De første utgavene, rett og slett? Ja. Oi. Da hadde vi Artitrux Russland, hadde begynt, og vi sendte 2 fra Island til å ta og bygge om bil i Russland til å få det på plass ordentlig, og sånn som vi ville. Og de 2 som dro det var verksmøterne på Island og en ingeniør fra oss som dro og bygde de bilene, eller en bil, og så tok det med seg tegninger og egentlig bare tegninger. Og så fikk vi kopi av glassfiberskjermer som var sånn prototype, som vi tilpasset til disse Burning-bilene, og bygde de her. Og det som var mest spennende egentlig med prosjektet var en uke før lanseringen av filmen, lanserte Hilux i Europa. Ja. Så da var den ferdig klar på film. Perfekt timing. Ja. Og da var vi klare med ombyggingen når han ble lansert, og det var veldig moro. Ja, stilig. Dere måtte bygge 2 også, måtte dere ikke? Jo, vi bygde 2. Ja. Det ble vel krasjet? Ja, rullet bare litt. Det rullet litt, ja. Rullet litt. Ja. Det var bare 1 gang. Ja, ok. Bare litt... Men den ble jo rettet opp igjen på Toyota-verkstedet. Det ble det, ja. Bytt alt av deler og alt. Ja, stilig. Så det var en feil vi gjorde. Vi skulle egentlig bare kjøpt nytt komplett karosseri. For det som var utfordringen, det var helt ny bil, og så var vanskelig å få deler. Ja. Og det ble veldig bra. Det var ikke noen feil med bilen helt alt. Men på tidsmessig, da er det vært enklere å kjøpe bare en bil og flytte over karosseri. Søke en karosseribytte, for det var så mye venting på deler. Det tok lang tid. Det kan jeg se på. Stilig.
Så det var, men det er sånn litt av det som vi har vært tukla med. Da. Ja, spennende. Jeg tror vi har valgt rett. Jeg tror det. Rett leverandør. Og bra. Ja, det blir spennende å prøve dette her. Tror det. Ok, Det blir det. takk. I like måte. Ja.